Hallo, først når vi er her, og ja, sorry for at det ikke har kommet noen video og sånn, siden jeg måtte være hos, eller jeg feiret jul hos tanta mi, så da måtte jeg ligge der i to døgn, og det var litt størselig, men faen, det er datterne, og vi spiller Tint i julen, som dere ser, det er ganske koselig game mode, og jeg kan fortelle litt om hva jeg fikk til jul, jeg fikk noe sånt som, jeg vet ikke hvor mye det var penger til sammen, eller noe sånt. 2,5 tusen kanskje. Ja, noe sånt nå. Så fikk jeg en ny laptop. Det er jeg veldig fornøyd med. Og så fikk jeg en mikrofonstand. Eller sånn der en sånn Newberg og alle i rakkerhus og sånn her. Faen, altså. Jeg kommer nok til å ta en runde til også. Siden det har jeg alltid gjort når jeg spiller TNT Run. Eller i disse seriene. Så ja. Nei. Nei, nå er vi på siste her. Nå må vi skjerpe oss. Oi, her brukte jeg double jumpen. Det var den som falt til retten, så ja. Kom igjen. Nei! Ja, jeg kommer tilbake når jeg har kommet en ny runde. Ok, da er jeg tilbake igjen, og da starter vi om et par få sekunder. Skal vi skru opp FPS'en litt. Da er jeg på 120, for da får jeg litt, da går det litt smoothere når jeg spiller til intervjuen. Unnskyld. Og jeg vil gjerne vite hva dere har fått til jul, så gjerne kommenter det hvis dere vil. Dere må ikke, altså. Og jeg håper lyden er litt bedre nå, siden nå kommer jeg ganske nærme mikrofonen og slipper å lene meg fremover og sånn. Nå er den liksom rett i ansiktet på meg. Så, ja. Jeg tror jeg skal bestille et popfilter, siden jeg har brukt et hjemmelaget, og det funker ikke så godt nå, siden det er liksom, hva skal jeg si, ja, det sitter ikke ordentlig, jeg måtte teipe det fast, det var litt sånn rart, hva skal jeg si, så, ja. Og jeg allerede på, i det jeg spiller inn det her, så har jeg jo 229 abonnenter, nei, 329 abonnenter, unnskyld. Det er helt sykt, altså, jeg nådde jo 300 for, nei, på den 23. desember eller noe, for 3 dager siden, det er helt, oi, sykt. Jeg har fått 56 abonnenter siste uka, så ja, det er helt sykt. Jeg er på siste lager, så da må jeg fokusere litt, men jeg har ikke fokusert så mye nå. ja. Jeg tror jeg skal ha litt stream i dag også. Sånn klokka, jeg skal planlegge en stream, eller det er det det heter når du liksom skal lage en ny stream på YouTube. Sånn klokka 8-tida, kanskje. Ja. Og det er dobbelt coins nå, da, siden det er holiday. Holiday. Nei! Oi, unnskyld, jeg slo litt hardt der, men ja. ja, jeg vant ikke denne gangen da, men jeg kommer sikkert til å vinne en annen gang, vet du. Jeg håper lyden ble mye bedre, gjerne kommenter om det ble noe bedre lyd og sånn. Så, for at, slær det skridt da, gutt. Ja, men er det mulig? Der. Ja, jeg håper lyden var mye bedre og bedre kvalitet og sånn, og så beklager litt for bakgrunnsstøy, men PC-en min bråker litt, så ja. Ja, gjerne like videoen hvis du ikke har gjort det, eller hvis du vil da. Og abonner hvis du ikke har gjort det, for det setter jeg veldig stor pris på, så ja, da ses vi i min neste video.